one crew, one destiny. We are happy to tell you that your crew has qualified to break the cipher Paris. Are you guys ready for Break the Cipher Paris? Have a good time. First, so we got show. Så må vi kvalifisere oss til battle. Så må vi vinne battle. Vet du ikke hvem de er? Rawness. De ser skikkelig god ut. Vi kan vinne battlen hvis noen lærer seg å fly. Jeg kan fly. Kanskje du kan ta kontakt med mamma når jeg har bodd der? Kanskje bare dukke opp sånn i Paris? Vi har en moderne linje på skolen vår. Kan du kanskje skaffe deg en audition om du vil? Jeg må en liten tur ut. Igjen? Why? Du stikker av med en gang du får mulighet til å... Jeg er jo her for konkurransen. Du vet hvor mye dette betyr Nei. For meg! Now you want to commit to modern. Time to dance. Showtime!